وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Dette er kanskje første gang resitert på det viset på torvet i Kristiansand. Så egentlig jeg vil takke Sian for at det de har gjort for å få den muligheten. Og som alle sier, ikke mislik noe som det kan være godhet i. For at våre norske venner skal forstå det som ble sagt, så skal jeg si det på norsk. Vi er vennligerne deres i jordelivet, og i det hinsidige. Og for dere er det alle de velsignelsene som hjertet deres måtte begjære, i det, og for dere er alt det dere ber om. Dere er alt det dere ber om, tilgjengelig i det. En beverkning fra ham, Herren, som er mest tilgivende, evig nåderik. Hvem kan være mer behagelig i talen enn den som inviterer til Allah og handler rettskaffen og sier, sannelig jeg er en av de underdanige til Allah og sendebudet ham. Og det gode og det onde kan ikke være like. Oppvis det onde på den måten som er best, sånn at den du var i gjensidig fiendenskap med, blir som en hjertevarm venn. Men denne særevnen blir tildelt kun dem som viser tålmod. Da er det viktig at vi viser tålmodighet, også i sånne situasjoner. Og denne nådegaven blir oppnådd kun av ham som besitter stor lykke. Så dette var alt. Tusen takk alle sammen. De prøver å skape hat, vi prøver å skape fred og kjærlighet. Gå igjen, vær glad i hverandre, vær glad i byen vår, vær glad i barna deres. Og assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله يعطيك العافية. جننا الميكروفون. راح اكسر الجنة. هو لا لازم يكون لا يمكن ما لازم يكون. ما كان شيء سريع كان اليومين Ja. Men jeg er veldig glad for at det kan være vi står sammen. Vi må vise det veldig synlig, og dette her er veldig fint. Se så mange folk som går. Og veldig fint at du tenkte respekt rundt det, men og så da hørte vi litt, og så kunne vi gå videre. Og alt det som ble sagt i dag, så fint. Og du må bare gå til båt. Ja, det som er litt viktigst, det er litt at når vi da står skjer der i går, så er det at han blir vist bort. Altså er det han som på en måte blir nyhet. Ikke sant? I stedet for at de kan skrive noe om at vi står der og snakker sammen. Så er det viktige ting å si. Ja, men jeg mener at en avis som er det viktigste mediet i byen, må tenke på mer enn hva som selger. Dette handler om hva som lever blant folk, og det som kommer i avisen, både form og tanken. Det handler om at han blir urettferdig behandlet, for eksempel. Så snur du an på det, synes jeg da. Det har skjedd før. Veldig bra. Så just til just levende og gjøre mange ting. Det er veldig bra.